dagsverk. Et godt tips forresten for leirbål om vinteren. Sørg for å ha snø nok under risten. Da blir det skikkelig trekk. En ny morgen over fjellet. Og over leiren. Og innimellom teltene står flaggene og vifter så smått. På den hvite plass er vinterleirfolket forsamlet til den første store parade. Pionerer, veteraner og ganske ferske snøfrø om hverandre. En flokk på 37 i tallet. Og borgerne får sitt felles kjennetegn, vinterleirlua. Men høydepunktet i seremonien kommer først når hver mann får sitt hedersmerke fra skrinet med det rare i. Dette hedersmerket, det er snøballdusken i lua, som forteller om du er noe til kar. En ball for hver vinterleir, og en rød dusk for skautrollet, som har hele 5 vinterleirer på baken. Påsketid er kirketid, og vinterleirbyen sokner til den vakre lille kirken på Lesjaskog. Hei sann. Hva er du for en? Er du på posetur du også, kanskje? Ja, det er du ikke alene om, lille venn. Men vinterleir er ikke bare dovenskap. Her er sjansen til å trene på slikt som hører vinterspeiding til. Først og fremst skikjelkebygging. 4 ski er passelig underlag. Nå kunne det ha vært greit å ha boret hull i skituppene til surringene. Ellers ramler gjerne hele flettverket av når en begynner å kjøre. Men vi får håpe kryssurringene holder.
Den andre tverrstokken skal sitte ved bindingene, og her er det jo nok kroker og hull å feste surringene i. Men det må være faste surringer, for dette er ryggraden i skikjelken. Og hvis den får sjansen til å slerke løs, er doningen fortapt. Det lønner seg, hvis en har tid, å flette sammen en madrass av bar og kvister. Ellers blir offeret snart liggende på bare treverket. Jaha, nå kan neppe han løpe sin vei. Og så skal doningen prøves da. Det går gjerne bra på slettmark, men hvordan det går i skogsløypa, ja, derom tier historien. Men her har vi en annen historie, om en snøhytte. Prøv å skjære så store blokker som mulig, og sette dem tett sammen så det ikke blir for mye glipper. Og lag ikke hytta for stor, ellers må du til slutt løpe over halve fjellet etter snø. Høyden kan være godt og vel 1 meter over snølaget. Så tråkker vi godt ned i midten, legger skiene over til tak, og kler dem godt inn med bar og snø. Og dermed er det ikke lenge før snøbua står ferdig. Sistemann på plass.